denne videoen her så har jeg tenkt å begynne å stake ut veien for hvordan vi kan tenke rundt uendelighet. Faktisk så tror jeg at du er litt kjent med uendelighet fra før, fordi du kan telle, og du vet at det ikke finnes noen grense for hvor langt vi kan telle. Det er alltid et tall som er større, altså så har vi endeløst mange tall. Når vi tenker på uendelighet, så kan vi forestille oss tre scenarier. Enten at vi har noe endeløst stort, eller noe endeløst lite, eller endeløst mange. Dette skal jeg konkretisere litt her nå. I tillegg så skal jeg pitche ideen om at uendelig mange av noe som er uendelig lite, kan bli noe endelig. Så la oss sette i gang med uendelighet. Vi har altså tre ting vi skal undersøke. Endeløst stort, endeløst lite, og endeløst mange. Noe endeløst eller uendelig er per definisjon umulig å faktisk forestille seg. Så derfor så må disse tegningene her nå tas med en god klype salt. Når jeg snakker om noe endeløst stort, så mener jeg selvfølgelig noe som er større enn den sirkelen her. Og endeløst mange er selvfølgelig mer enn 20 punkter på en tavle. Når vi snakker om uendelighet, så må alltid tegninger ses på som veiledende og ikke illustrerende. Første scenario her er at vi har noe endeløst stort. At noe er uendelig stort, det er sjelden nyttig. Uendelig store ting er både umulige å forestille seg og nesten umulige å håndtere. Vi har et eget symbol som vi bruker for å uttrykke at noe er uendelig stort. Det er dette her. Et liggende åttetall, fordi åttetallet kan vi sirkle opp igjen og igjen i det uendelige. En viktig ting å forstå når det gjelder dette symbolet, er at det ikke representerer en konstant verdi. Dette her er ikke et tall, slik som tallet 2 er et tall for eksempel. Dette her er et uttrykk for at noe er uendelig stort. Det er en slags idé og må behandles deretter. La oss ta et eksempel. Tallet 2 er fast definert. Om vi skriver 2 pluss 1, så er det lik 3, et annet tall, alltid. Om vi skal ha gjort dette her med uendelighetssymbolet, så hadde vi fått dette uttrykket her. Uendelig pluss 1 er lik uendelig. Dette er i og for seg et litt meningsløst utsagn, men samtidig så har det noe info. Hvis noe er uendelig stort, så har vi ingen grense for akkurat hvor stort det er. Og om vi legger 1 til denne uendeligheten, da har vi fremdeles noe uendelig stort. Denne uendeligheten her er da på en måte litt større enn denne. Dette illustrerer hvordan uendelig er noe ganske annet enn det vi er vant til å forholde oss til i matematikken. Vi kan dra eksempler lenger, og så kan vi skrive uendelig pluss 1000, det er lik uendelig. Eller enda lenger, og skrive uendelig pluss uendelig er lik uendelig. Dersom uendelig hadde vært et tall, så hadde dette her representert en heftig logisk brist. Men nå er det altså ikke et tall, det er en idé. Og denne ideen om uendelig stort, den kan du forstå at det er vanskelig å regne på når man kan skrive ting som det her. Uendelig stort er altså vanskelig å forholde seg til matematisk. Om vi regner på noe, og så viser det seg at svaret er uendelig stort, så er det sjeldent spesielt nyttig. Informasjonen om at noe er uendelig stort, kan vi sjelden gjøre noe med. Det er en svært upresis informasjon, og vi kan vanskelig regne på det. Det er det jeg mener når jeg sier at uendelig stort er sjelden nyttig. Men som idé så har uendelig stort likevel noe for seg. Om uendelighetstegnet dukker opp når vi regner, da gir det oss informasjon om relasjonene vi har med å gjøre, selv om vi ikke klarer å regne videre på uendelig stort direkte. I visse tilfeller så kan vi faktisk bruke informasjonen om at noe er uendelig stort til å forenkle regnestykkene våre. Det gjør vi noen ganger i fysikk, men det kommer vi tilbake til når det dukker opp, og det kommer til å være en stund til. For nå så kan vi holde oss til bildet om at uendelig stort sjeldent er nyttig, og sjeldent noe vi ønsker at skal dukke opp i regnestykkene våre. En annen form for uendelighet er om vi forestiller oss at vi har noe endeløst lite. Dette her er kanskje enda vanskeligere å forestille seg enn å forestille seg at vi har noe endeløst stort, men uendelig små ting er mye enklere å håndtere enn uendelig store. Uendelig små ting kan vi regne på dersom vi bare evner å holde oversikten over dem. Uendelig lite har ikke ett eget symbol, slik som uendelig stort har det, og det er fordi at når vi har noe uendelig lite, så får vi ikke de samme logiske bristene i mattestykkene våre som når vi regner på noe uendelig stort. For eksempel så er det slik at om vi tar noe uendelig stort og ganger det med 2, så vil vi igjen ha noe uendelig stort. Men om vi tar noe uendelig lite, og så ganger vi det med 2, så er det lik uendelig lite ganger 2. Dette her skal vi komme tilbake til senere i denne videoserien, for nå så ønsker jeg bare å pitche ideen og gi deg en liten smakebit på hvordan uendelig små ting kan være nyttige. Da må vi vurdere den siste uendelighetsformen som jeg har listet opp, nemlig uendelig mange. Og hva er det som skjer når vi har uendelig mange av noe uendelig lite? La oss si at vi har en kake, og så deler vi den kaka opp i uendelig mange biter.
Da vil hver bit være uendelig liten. Vi får altså en uendelig mengde med uendelig små biter. Om vi nå skulle sette sammen kaka igjen, etter at vi har delt den opp slik, vil vi legge sammen uendelig mange uendelig små biter. Og det vil bli til kaka. Tenk litt på den. Selv om vi nå har tenkt at vi har lagt sammen uendelig mange biter, vil vi ikke få mer enn kaka vi opprinnelig hadde. Er det en logisk brist? Burde det ikke vært slik at når vi legger sammen uendelig mange biter, så vil vi få en uendelig stor kake til slutt? Nei, fordi forutsetningen her er at vi hadde uendelig mange uendelig små deler. Disse delene her ble jo til fordi vi delte kaka opp uendelig mange ganger. Derfor så kan vi ikke forvente at kaka plutselig skal bli større, bare fordi at vi har delt den opp og satt den tilbake sammen igjen. Kombinasjonen uendelig små med uendelig mange gjør uendeligheten kontrollerbar og nyttig. I neste video så tenkte jeg å demonstrere dette ved å finne arealet til en sirkel. Nå har vi altså sett tre mulige scenarioer for uendelighet. Uendelig stort, uendelig lite og uendelig mange. Uendelig stort er vanskelig å håndtere matematisk og sjeldent nyttig. Vi definerte uendelighetstegnet, et liggende åttetall, som symbol på noe uendelig stort. Vi har sett at dette må ses på som et symbol på en idé. Behandler vi uendelig stort som et tall, støter vi raskt på logiske brister. Uendelig lite er enklere å håndtere matematisk enn uendelig stort. Uendelig lite er svært nyttig når vi setter det i kombinasjon med uendelig mange. Det skal vi også se i neste video, der vi skal regne arealet til en sirkel. Vi ses der, men først vil jeg gi et lite hint til de spesielt interesserte. Dersom du blir fascinert av tanken på at uendelig pluss noe er lik uendelig, så kan du se videoene du finner lenke til i videobeskrivelsen til denne videoen her. Det er en kort avstikker om Hilberts hotellparadoks og tellbar versus ikke-tellbar uendelighet. Utrolig fascinerende for den som er interessert, men absolutt ikke noe du trenger å forholde deg til. Så vi ses i neste video.